står jeg her med Bjørn og Møller, Asker og Bærum, og han skal fortelle meg litt, og dere, litt om den nye Volkswagen ID3. Det gleder jeg meg veldig til. Volkswagen ID3. Her står den. Ja. Nyheten vår. Ventet på lenge. Kjærkommen tilskudd til Volkswagen-familien. Og en fantastisk elbil vi begynner å selge på. Ja. Hva er det som er bra med denne her? Det er en elbil som er en elbil fra bånn. Det er ikke en innbygd fossilbil, men en bil som er bygget for å være en elektrisk bil. Hvor man har lagt batteripakken så man får en gunstig tyngdepunkt. Man har kunnet bygge bilen med man slipper å ta hensyn til gamle løsninger, man kan gjøre ting helt på nytt. Som gjør at du får god innvendig plass, bra bagasjerom, flott sittestilling, drivlinje som passer bilen og alt sånt er veldig bra. Så det er en nyutviklet elbil, som er en ren elbil, og dette leverer litt kjempebra. Vi kan begynne i bagasjeravdelingen. Romslig bagasjerom. Nedfellbare seter. Du har plass til ladekabelen, ditt eget rom under gulvet her. Og så dette er stort bagasjerom i klassen for denne størrelse elbil. Ladekabler under? Her er det ladekabler, eget rom som er her nede. Her er det plass til ladekabler og reservejekker og dekkereparasjonssett. Ja. Der kan man jo putte veska over hvis man skal være litt smart. Det kan man gjøre, ellers er det mye dere dekker av bilen. Når du lukker den så vil dette være skjult alt som er inne her. Ja da. Ja. Nedfellbare seter, 60-40 deler, så du får med deg det meste av det du trenger. Også lange gjenstander gjennom en skiluke som er i seteringen på enkeltmodeller. Skiluke er bra. Ja. Det er veldig få biler som har rundt omkring nå. Ja, kundene har etterspurt det. E-Golf har hatt det, og Volkswagen jeg har skjønt at det er viktig for mange. Ja. Man slipper da å ha ting på taket utenfor bil, man kan ha med seg ski inni. Som gjør at man får bedre aerodynamikk og lavere forbruk på bilen og mindre støy når man kjører. Skal vi bevege oss inn i bakseteavdelingen, for det er på en måte her at denne bilen har en av mange store fordeler, at det er god plass til beina. Det er en bil som har lang oppslagstand, som gjør at man, selv om man er i god lag, så sitter man komfortabelt. Man har god taket, da, god plass til beina. Ja. Så er det godt å sitte i mange mil. Det ser sånn ut. Det er en fordel hvis man skal måtte sitte bak. Ja, ikke sant. Så det er gjerne sånn man har med seg venner eller familie, og barna trenger ikke være små for å få plass. Har man små barn som skal sitte bakover et barnesete, så vil det også være god plass i forsetet foran det setet. Ja. Fordi små barn er det som har mest plass i bil. Ja, men er det noen som kjøper denne bilen som familiebil? Ja, det er det. Så det er liksom nummer 1 bil? Det er ikke nummer 2 bil dette her jeg tenkte på. Dette blir både nummer 1 og nummer 2 bil. Ja. Det er noen som har litt delt at man er en familie som reiser med for seg. Men også nummer 1 bil, den er stor bagasjerommet som jeg viste. Ja, ikke sant? For også, det er jo viktig. Men også bakseteplass og plass til folk som skal være med. Ja. Så det er flere som har valgt dette som nummer 1 bil, på grunn av også rekkevidden som nå er såpass bra, og ladekapasitet, som gjør at man kan få ladet effektivt på korte stopper. Og rekkevidden? 420 km. Ja, der står det. Gjennom dette som heter VLTP, så det er forstått en sånn norm som gir folk det de forventer. Så når vi sier 420, så vet vi at bilen leverer 420. Ja, minimum. Minimum. Vi har folk som har kjørt bilen vesentlig lenger enn det også. Ja. Hvordan er bilen på regenerering? Det er, den regenererer alltid når du bremser, for at når du begynner å bremse, så begynner alltid å regenerere. Ja. Det er altså en egen stilling for girvelgeren som du kan sette en sånn regenereringsmodus, som er at når du slipper gassen, så vil du kjenne at bilen regenererer med en gang. Den kan du vise etterpå den der. Den kan vi vise etterpå, ja. Og så sa du et eller annet om at den hadde god ladekapasitet. Hva betyr det da? Det vil si at du kan tilgi bilen mye strøm på en gang. Det vil si at du kan bruke kort tid på å lade mye. Denne har en ladekapasitet på 100 kW, det sier ikke så mange så mye, men at man kan lade nesten 30 mil på 30 minutter. Ja, ja, det er bra. Så det vil si at en kort stopp på Statoil med 100 kW lading, da får du både stoppet, strukket på beina, drukket kaffe, spist en pølse eller bolle og vært på toalettet. Og så har bilen tipptopp klart å kjøre 30 nye mil. Ja, det holder for neste stopp. Jeg tror det skal være greit. Ja. Ja.
Den har litt kule felger, denne bilen. Har de noe, er de spesielle? Det er felger som er tatt ut spesielt til denne modellen. Det er forskjellig størrelse på det, litt annet enn hvilken modell. Denne har det en 19-toms felg, som gir et godt kompromiss mellom kjøringsskaper, styrerespons, støy og fjerningskomfort. Du får den også med 20-tommere, som ser litt flottere ut. Ja, og du kan også gå ned i 18-tommere, som får en litt enklere, rimeligere modell. Kjørekomforten er stort sett den samme, og støynivået det samme, og dekkbredden er som en vanlig bil. Det er ikke noe spesielt brede eller spesielt smale hjul på denne bilen, som gjør at den har nøytrale kjøringsskaper, også på spolete vei. Ja, nei, for det med elbiler så er det jo veldig viktig at bilen triller lett, har jeg skjønt. Det gjør den. Og det er også noe med støyere, brede dekk, lang ny støy. Bilen er ekstremt støysvak, ja. Dels på grunn av dekkene, og dels på grunn av støyisoleringen som generelt. Ja. Så, altså, dette dekk som utviklet spesielt til elbil? Det, ja, her jo dekkprodusentene som laver dekk med lav rullemotstand, ja. Som er et spesielt påtenkt elbil. Ja. Og bilen har også bakhjulsdrift, som gir en del fordeler i forhold til kjøreegenskaper, at man har ikke en bil som både skal drive og styre, altså forhåpentligvis skal både drive og styre bilen. Ja. Jeg sier at når man gir gass, så kanskje må dra på litt, fordi at man skal kjøre forbi, eller man kommer litt sent inn i en situasjon, må gi på litt, så vil styringen være helt nøytral. Ja. Bakhjulet driver bilen forover, det er ikke noe som tar tak i rattet, som gjør at du kan miste litt kontrollen. Men hvordan blir det i løsene på vinterføre? Det blir veldig fint, fordi at batteriene ligger midt i bilen. De har plassert under gulvet i seksjonen her sånn. Ja. Så du får en tyngdefordeling også på bakhjulene. Og du sitter også et stykke bak i bilen, så mener du har god vekt over drivhjulene, så sammen med elektronikk besøker at denne bilen vil få topp vinteregenskaper. Ja. Er det med at det er bakhjulsdrift valgt fordi at det er en del som har opplevd å bli litt klønete faktisk med forhjulsdrift eller altså på vinterføre? For jeg har hørt om en del som ikke klarer faktisk bakkestart på vinterføre fordi at de tross svart gassen. Det vet jeg ikke. Det ligger nok mange tanker bak hvorfor det er bakhjulsdrift. Jeg tror det er dels at man har fått en løsning som gir gode vinteregenskaper. Det gir bedre styringsskaper, fordi en elbil har jo forholdsvis mye krefter, oppløst det sånn. At det skal ned i bakken samtidig med at du skal styre det, så er det mange som opplever det som litt voldsomt, at bilen stikker av i andre retninger enn bare forover. Ja, nemlig. Pluss også selvfølgelig at man har en veldig kompakt drivlinje som ligger under bagasjerommet bak i bilen, som tar lite plass. Og så gjør det også at man flytter kupéen i bilen forover og får mer plass inn i bilen. Ja. Sånn ja. Da er vi inne i bilen. Da er vi inne i bilen. Og her er det jo annerledes enn i for eksempel e-golf, så har man jo her mulighet til å lage mer plass i midtkonsolen. Man har mer plass i frontruten, som gjør at man får en god romfølelse når man sitter i bilen og kjører. Ja, den er ganske dyp den fronten, men det var jo fordi frontruten var så lang også. Ja, så det er nok en kombinasjon at man ønsker å gi god romfølelse i bilen når man kjører. Man har alle betjeningsting veldig nært når man kjører denne bilen. Man har et informativt display midt i kjørefeltet, synsfeltet, som er rett under der man ser. Her vil speedometer komme opp, her vil navigasjonspiler komme opp, her vil informasjonen avstand til forankjørende bil komme opp. Ja. Tøff. Med også rekkevidde og kjørelengde og alt dette som skal være på plass. Mm-hmm. Girvelgeren er ny for Volkswagen, den sitter på siden her, hvor man enkelt velger forover eller bakover. Og så er det elektrisk håndbrekk på siden. Enkelt og drivtøft. Rett og slett. Ja. Og det gjør at man kan ha noen girstang i midtkonsolen. Hvor det da kan være plass til kopper, det er plass til mobiltelefon i flere rom. Altså et stort rom i midten hvor man har lading nesten og plass til mye. Nesten får plass til en damvisk oppi der, vet du. En liten touch går fint over der. Har vi ikke gjort noe det? Nei, ikke sant? Betjeningspanelet, enkelt, intuitivt, kan også betjenes uten å berøre det. Og så har man da snarveier til sånn som varme, er enkel sånne strykeknapper her, ja. På begge sider. Og så volym på radioen. Det er 2 mikrofoner. Man må ikke det her. Så er det da snarveier til parkering og varselting, man har til klimaanlegg, parkeringsassistent og kjøremodus. Og så er det vanlig, logisk Volkswagen bruker gresset sitt. Ja, jeg likte det at de ikke trenger å ta på den en gang. Det var... For det er jo, jeg mener jo at det er kanskje like farlig å trykke på en sånn skjerm som det er å trykke på en mobiltelefon. Ja, og det er jo litt av tanken at man skal kunne slippe å gjøre det. Denne bilen kan man også snakke til.
Ja, det ikke Google Assist, men... Nei, det litt, hvis man kjenner Siri fra iPhone ja, ja. Verden, så det ja. Litt den typen der sånn, skal vi se her. Ok. Det litt kaldt her. Ok, det blir straks varmere på venstre side foran. Og da skrur bilen opp temperaturen med 1 grad. Det var veldig tøft. Jeg vil høre på P4. Gjerne. Da kommer P4 på radioen. Så du kan snakke til bilen, det vil si at du bør ikke ta på radioen eller helt annet, for å hverken styre volym, radiokanal, eller du kan også gi instruksjon hvem du vil ringe til, hvis du har mobiltelefonen koblet til handsfree, via Bluetooth. Ja, veldig bra. Da begynner det å bli litt tryggere, tenker jeg da, i forhold til sånne skjermer og... Absolutt. Den der trykkingen ikke helt sture enn. Vi var for så vidt innom dette med oppvaringsplasser. Man har plass til kopper i midtkonsolen, man har lommer i dørene, som har plass til drikkeflasker. Hvis man vil ha kaffekoppen i midten og vannflasker i døra, så kan man det. Eget rom for mobiltelefon, som på også enkle modeller kan gi trådløs lading. Altså at legger man telefonen opp her, så lader den. Ja. Det eget litt sånn for småting, parkeringsbilletter og det man måtte ønske. Handskerom. På vest. Og alt skal følge med. Og igjen dette store rommet som er her, som har plass til mye. Ja, det rene brønnen er der. Mm. Og flere uttak til lading. Ja. Man vet jo i dag at man bruker mobiltelefonen mye, og da har man ladeuttak foran, og også bak på noen modeller, for å gi strøm til de som sitter bak. Ja. Sånn ekstra utstyr og sånn... Er det noe sånn adaptive cruise control, er det inkludert, eller kommer det ekstra? Veldig mye utstyr på denne bilen er standard. Ja. LED-lys er standard, adaptive cruise control er standard, klimaanlegget er standard, navigasjon er standard. Skinnratt er standard, talestyring er standard, så er det veldig mye utstyr som er standard på ID.3 First som vi leverer nå. Ja. Det vil selvfølgelig komme rimeligere varianter etter hvert, hvor kanskje noe av dette plukkes bort, men det gjenstår å se hva vi får lov til å beholde av utstyr. Ja, ok. Mm. Nei, men det er jo bra at man slipper å tenke på å liksom putte inn akkurat sånne ting. Men du, sånn panoramatak og sånn, er det... Kan man få det? Det er også tilgjengelig per i dag på den utgaven som heter ID.3 First Max. Ja. Så må man egentlig gjort et stort kryss på hele tilbehørslisten, og den har alt utstyr som er tilgjengelig på ID.3 First Max. Åja, så det er en ferdig modell som du bare... For det er noen som bare vil ha alt. Ja, da skal du kjøpe ID.3 First Max. Den ja. Har alt. Ja, ok. Med panoramatak, støydempende frontrute, 20-tommers hjul, alt utstyr som er å få. Ja, er det den som står der borte? Den står... Den har også utstilt i butikken, ja. Ja. Mm. Kanskje vi kan se på den da, bare den sånn kjapt. Ja. Det er litt spesielt tekstil i setene her. Har du noe info på det? Nei, man har jo valgt å gå for stofftrekk i midten, altså et lett, veldig koldt stoff. Man har Alcantara-skinn på sidene. Og så er jo fargekombinasjonen litt sånn stilfullt gjennomtenkt og gjennomført på alle modeller, men litt forskjellige varianter. Man har også Isofix-fester på tre plasser, både i forsetet og på begge sider bak. Og det er... Det er sånn for å feste barneseter i. Barneseter, ja. Ja. Det er så nytt på denne modellen at man har Isofix foran, så man kan sette barneseter i forsetet med en sånn klikkfesterløsning. Så bra. Og gummimatter, er det noe som følger med? Gummimatter leverer vi som standard i Norge. Ja. I Norge er det mye søl og dritt på intern, og da er det fint å ha gummimatter i stedet for å ta den ned i teppene. Og alle sånne første utgaver har den der? De har den der, de har merket på rattet, de har, vet ikke om du får det på film, den play-pause-symboler på pedalene. Oi, jo det har jeg, ja. Og du har tøffe sokker. Så det er mye sånne småting som er på First-modellene, så har det et begrenset opplag i bilen. Så du blinker. Ja, det er en sånn helgående stripe foran der også, ja. Det er også en enkel modell. Jeg har en stripe på denne bilen, men i det tre, og så skal man si hei, jeg vil hilse på deg. Når det kommer, så må man tenner opp, og så på en måte ser lysene etter deg, og så slukker jeg lysene. Ja. Det er en sånn innstilling man kan gjøre på dette her. Så det er en innstilling, altså? Ja. Morsomt. Og det er også stille en sånn, når man nærmer seg bilen, så låser den opp bilen automatisk, så du kommer til å åpne en dør. Ja.
ID3 først, kommer i sånn tofarget, hvor du har bilens farge på siden, og på støtfanget foran og bak. Panel foran vinduet, taket og bakluka alltid svart på ID3. Eller i hvert fall ID3 først. Ja. Ja, for det liksom, det skal være sånn, gamle dager stod det sånn GTI. Ja. Da det liksom, da det viser at dette er råmodellen. Det er svart detaljer sånn, på de ID3 først. De som kjøper ID3, det de som før da har kjøpt e-golf, eller er det litt sånn blanding? Ja og nei. Det egentlig de som på en måte nå ser at nå går elbilen langt opp, at det kommer seg på hytta uten å lade. De ser at en gammel bil, at den kanskje begynner å synge på siste verset, skal man velge ny bil, så er dette bra nok for dem. Ja. For et ungt par med ett barn, eller voksne mennesker som barn har flyttet ut, så er dette flott, fordi det er en bil som er stor nok for de fleste. Man har en litt høyere sittestilling, i stedet beskrevet batteriet som ligger i gulvet på bilen, så man sitter høyere her enn man gjør for eksempel en e-golf. Ja. Det er lettere å komme inn, men særlig ut av bilen, man får en høyere sittestilling. Ja, dette den spekka versjonen, ja da, som har alt. Den har alt. Har du kalt det pluss? Maks. Det vi satt i var en pluss, og høyeste versjonen er maks. Ja. Utgangspunktet ser det like ut. Den har litt større hjul, litt andre felger. Ja, se der. Tøffe. Og så litt andre setter. Som i setterdekk er like som de vi satt i stad. Men med litt mer justeringsmulighet, og så da elektriske setter. Her er det da panoramafasen. Er det elektrisk på begge sider, eller? Elektrisk på begge sider, med massasje. Yes. Så den styrer du fra her? Det er panelet på det, ligger der, ja. På siden av kjøpet. Akkurat. Og så var det dette taket da. Det var synd ikke vi fikk så mye blå himmel der, det var litt. Velkommen, det er jo helt greit ute. Her er det også en sjalusi som man kan trekke for, hvis sola blir for intens at det blir for varmt i topplokken. Ja, kanskje det er litt støydempe nå, eller det er jo kanskje ikke så mye støy da, men... Litt støydempe vil det være en sånn sjalusi, det vil noe, være. Ja. Og så har den... Er det sånt lys på den andre også, eller? Det er en del av lysere, det du kaller for ambientebelysning. Ja, så det kan du veksle... Skifte farge på. Mm.